jeg hadde skatet en god del før jeg kom hit. Men jeg fant liksom aldri noe skatemiljø. Og så plutselig nylig fant jeg ut at det var en skatehall i Stavanger. Hører du det? Når det ikke er så sent, så pleier du å kjøre opp ganske bra med musikk. Jeg har bodd ganske mange steder i Norge, inkludert Sørlandet, Oslo-området og Trondheim og Ålesund. Så havna jeg her nå. Og for meg så har Stavanger alt jeg vil ha, alt jeg driver med når det kommer til surfing, skating og ski. Superbra treningsmuligheter og klatring. Da føler jeg meg ganske heldig hvis jeg kan drive med alt det. Det tror jeg ikke du finner mange andre steder i Norge. Kanskje ingen.